ikke gå glipp av Mira, kongelig detektiv, på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. I dag er det lysfesten Diwali, og dronningen vil gi olje i gave til alle naboene. Men... Å nei! Oljen har forsvunnet! Kan Mira løse dette mysteriet? Så, Neil, var oljetønnen full da den ble levert i går kveld? Ja, vaktene passet på det. Tror du kanskje at det var et hull i den og at oljen rant ut? Hvis oljen rant ut, hadde vi sett det overalt på bakken. Det ser tørt ut, synes jeg. Vent litt. Jeg ser en oljedråpe. Og en til. Så, lillebror, din første offisielle kongelige plikt, og du roter det til. Vir, tønna var full i går den ble levert. Jeg sjekket. Det stemmer, prins Vir. Jeg fant et spor. En sti av oljedråper. Hvis vi følger stien, kanskje vi finner ut hva som skjedde med oljen. Takk, Mira, men jeg kan ta over. Vir, Mira er kongelig detektiv. Hvis noen kan finne oljen, så er det henne. Det trengs ikke. Jeg er prins Vir, og jeg skal redde Diwali. Niks! Ingen olje under her. Vakter, vi må besøke hvert hus og hver butikk for å finne oljen. Vi følger stien med oljedråper og ser hvor den leder. Se! Det er flere oljedråper ved søppelkassa. Det betyr at den som tok oljen må ha gått fra oljeboden og hit. Det er her dråpene slutter. Lurer på hvorfor? Vi spør tvillingene. Kanskje de så noe? Hei, Mira! Manjeet, jeg har noen spørsmål. Er det om en ny sykkel? For vi har et stort Diwali-salg. Vi har faktisk en sak. Vi leter etter Diwali-oljen. Snakker du om oljen fra dronningen? Jeg hørte at den var borte. Stemmer, og dråpene leder hit. Det er søppelkassen vår. Der kaster vi deler vi ikke trenger. Ja, som sykkelseter, pedaler, gir. Interessant. Har dere sett noen ved søppelkassen nylig? Ja, noen tok en haug gamle deler i løpet av de siste døgnene. Jeg vet det, for den var fylt helt opp i går. Hvem tror du det var? Jeg vet ikke. Men du er velkommen til å se deg rundt. Olje etter fingeravtrykk. Hæ? Jeg lurer på hvem de er sine. Se! Mer ting! Sjekk den nå! Dette er ikke tiden for å drive og tulle, Chiku. Kan jeg se på den? Pianodeler! Jeg har det! Hæ? I morges møtte jeg på Dru. Han hadde sykkelgir og pianodeler. Han sa, jeg skal bruke alt dette til å lage noe superspesielt til Diwali. Kanskje han kom hit, fant sykkelgir og mistet noen pianodeler ved et UL. Hvis han hadde oljen, ville han etterlatt olje til fingeravtrykk, som dem. Så du tror Druv tok oljen? Jeg vet ikke sikkert, men vi må gå og snakke med han. Hei, Druv. Mira, hei. Hva driver du med? Jeg tester den nye Diwali-gaven jeg har laget til mamma. Hun elsker musikk, så jeg fant opp et sykkeldrevet piano. Bruker du olje fra dronningen? Ja, jeg er så glad hun ga oss denne oljen gratis. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten den. Du, det er en veldig søt gave, men den oljen var til alle i hele byen. Og vi kan ikke tenne lyktene våre uten den. Hva? Jeg er så lei meg, Mira. Det visste jeg ikke. Jeg kan gi den tilbake. Er det for sent? Ta det med ro, Dru. Vi kan fortsatt rekke og dele den ut. Etter å ha fulgt sporene finner Mira ut at det hele var en misforståelse. Og de fikk levert tilbake oljen i tide før lysfesten. Det er alltid best å spørre før man låner noe. Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.